Ikke du gått på badet ennå? Du, jeg har sagt det til deg 3 ganger. Ja. Men hør etter, da! Jeg har sagt det nok ganger. Du hører aldri etter når jeg snakker til deg. Jeg blir så grådig skuffet! Hvorfor er du alltid så sur? Du kjefter hele tiden. Du kjefter aldri på Maria. Maria er 15 år, og hun lyer faktisk alltid. Det har hun alltid gjort det. Du er mye mer glad i henne enn meg. Du bryr deg ikke om meg. Vet du hva? Det er noe av et stort tull. Jeg skjønner at det er dumt når jeg kjefter sånn hele tiden. Og at du er veldig lei deg nå for at jeg kjefter sånn. Jeg skjønner at du opplever det som veldig dumt. Så ser du kanskje at meg og Maria, vi snakker sammen og ler sammen, og så opplever ikke du at du får det på samme måte. Men vet du hva? Jeg skal ta og skjerpe meg og få mer tålmodighet, og så skal du og jeg gjøre gøye ting sammen. Vi, sant? Finne på noe sammen, du, for jeg er veldig, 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 veldig glad i deg. Veldig glad i deg. Vet du hva? Anna i klassen min sa ja til å være kjæresten min i forrige uke. Er det sant? Gjorde hun det? Ja. Du, det må